fugler har lyst til å legge egg på et trygt sted. Derfor skal vi hjelpe dem å bygge hus. Er det her alt man trenger? Dette er alt man trenger, så det er ikke så vanskelig. Du trenger en sag, en hammer, spiker eller skruer, et bor med riktig mål for kassa, noe å måle med, en planke på ca. 2 meter, en blyant, ståltråd til taksikring og tau til å henge opp kassa. Og da må vi måle opp denne planken. Og en passe fuglekasse, den er 30 cm høy. Sånn, ja. Sånn. Ja. Da er sagene de er sånn at de er 90 grader her, de. Sånn, da har vi 4 sider. Mål opp og sag til. 4 vegger på 30 cm og et tak på ca. 27 cm. Da skal vi snekre. Spikre eller skru sammen vegger. Mål opp og sag til takfeste som passer i kassa, og et gulv som passer i kassa. Spikre eller skru sammen gulv. Ja, passer. Den passa. Der, ja. Da er det klart for å bore hull. Og da har vi et bor som er akkurat på 32 millimeter. Der! Det ble bra hull. Hvis man har 32 millimeter, så kan både kjøttmeis, fluesnapper, spettmeis og blåmeis bruke kassen. En bredde inn, og så en bredde inn den veien, og en bredde den veien. Der. Spiker eller skru sammen takfeste til taket. Sett inn 2 spiker til taksikringen og fest ståltråd. Og så når fugleungen er klekket, så kan man jo ta og kikke på det gjennom det hullet. Ja, det kan du gjøre. Når de voksne har matet unger en stund, så er det trygt å kikke opp i kassen. Okay. Og så snurrer du en gang. Det er nok. Ferdig! Er vi klare? Sånn. Setter vi en pinne på baksiden her. Fest kassa, og sett inn en pinne bak kassa for å få litt helling.